kveld. En skjebne verre enn døden. Hjemme hos Per Kleppe. I setestall med kronprinsparre. Brennende kyss. En kjærlighetsroman av Victoria Bolt. Og mye, mye mer. Men aller først... Folk i farten! Hvem er de? Hva er de? Hvor er de? Pressvise gjester der fint folk fester. Og i kveld festes det hos skipsredder Leif Jalling junior Holmenkollbakken 2. Her ankommer høyesterettsadvokat Jakob von Platé og hans fortrylle franskfødte hustru Marie Claire, ungt par som vet om ordet seg. Her den dynamiske skipsmegler Viggo Smell med frue. Videre sivilmetronom og komponist Aaron Copeland sammen med den kjente koloratursjangerinnen Lucia di Lammermoor født Puccini. Kvinnens lykkeligste par er nok Vivi Due og Vindbjart Richter Ånongsen, hun datter av Pipp og Poppe Due. Der tvillingssøstrene Kate og Kiss Moose Haug, som vet om ordet seg. Og selvfølgelig Viggo Dille Eckhoff sammen med fru skipsreder Høyer Helvig Frukk. Så nyskylte Lola Pettersen, født Pettersen, og i kveld er hun sammen med den danske baron Flemming Gyldenløve Sorgenfri. Så et utrettelig par, nå pensjonert tidligere styreformann i Renting & Leasing, Veiet Bøye og hans livlig og alltid velvillig venninne Trine Lise. Her en kjent herremann, selvfølgelig Ditlef Dryppert i Offshore Enterprises, ugift og som sådan ettertraktet. Videre kommer administrerende direktør Dagbert Fonden. En skjebne verre enn døden. En rå og hjerteskjærende historie fra virkeligheten. Dette er rallarguri fra Gråbein Nuti, den siste gjenlevende av de store rallarne. Hun var mor for dem alle, Rapa Jens, Skarvara Birger, Mysos Thor, Finskefaen og hva det nå het alle sammen. Den siste av dem begravde hun her med sine egne hender i 1903. Siden den gang har hun vært alene i gruva og gjort 25 manns arbeid døgnet rundt, året rundt. En ensom kvinne i kamp mot naturkreftene. Ja, vi sitter her oppe foran hytta til Rallarguri, oppe i Gråbein ute her. Og Rallarguri, det er jo ikke ditt eget navn, du blir jo bare kalt det her oppe. Hva heter, ja. Heter du egentlig? Ja, egentlig, fra du mener fødselsnavn. Ja. Ja, egentlig så heter jeg, Det var Ingeborg von Deden, det var noe med Morgenstjerne av... Nei, det var noe sånn... Det var veldig, veldig langt navn av Morgenstjerne, Ingeborg. Ja, for du har ikke bodd her oppe hele tiden. Du kommer egentlig fra... Jeg ble jo født i Kristiania, da. Jaha. Og så kom jeg opp i heiene, i Heion Blå. Nå er det lever her oppe, eller? Ja, det har vært ensidig kost, det må jeg si. Vi har hatt svillestek, for eksempel. Svillestek, ja, det er noe jeg driver med. Det er noe sviller, det ligger jo noen sånne brukte sviller som jeg bearbeider, da. Så har jeg noe som heter sviskekompost. Altså, det er kompost som jeg lager en slags kompost med fløte på. Så har jeg jo en del sopp selv, da. Fotsopp, for eksempel. Ja, akkurat. Ja. Men tennene holder, altså? Tennene har holdt hittil. Ja. Jeg har jo skiftet ut noen her selv, da. Jaha, skiftet du selv? Ja. Det skjøyte ut de som var her inne, og så skiftet jeg ut med noen sånne pimpesteinsblokker som jeg skar ut jeksler, da. Du bruker ikke bedøvelse heller, kanskje? Nei, da måtte jeg ta den klubba mi her inne, da. Jeg har gjort det en gang. Jaha. Det var en gang da det var brann inne her. Det var en svær illebrann. Og da fikk jeg 14 kubikkmeter tømmer over meg, brennende tømmer over meg. Og da svidde jeg av hele hodehåret, og hele den ene siden var jo bare kjøttkake. Da slo jeg meg i huet med den klubba, og da jeg våkna da, så var jeg jo litt bedre. Da hadde jeg vært borte i noen uker. Dette rallarmiljøet, Guri, det er jo ganske fascinerende. Kan du fortelle litt om det? Ja, jeg kan vel det. Jeg var jo midt oppi det selv. Da jeg kom hit, så var jeg jo eneste kokk. Du var kokke, ja. Jeg var eneste kokke. Hvor mange mann var det her, da? Da var det 15 000 mann og en kokk, og det var veldig slitt. Det var veldig hardt, ja. De gikk jo nedover med bestanden av kara, da. De gikk jo med, både i smelling, og det var jo sykdommer, da. Smellpest, det var dynamittfeber, transvestittnevrose, det var steinsott, det var
grustak var det mange som dobbeltsidig porfyr og så fikk. Og de falt. Og til slutt så var vi jo veldig mange kokker, da. De var jo her en gang 400 kokker og to mann. Akkurat. Men Guri, tilbake til det her med barna dine og oppveksten. Ja. Du fortalte du hadde 56. 56 sønner og 3 døtter, ja. 28 av sønnene mine døde av sykdommer som steinsott, svartpest, glimse, våtflabb, skarv, skoppum, mosehode og livsvisdom. Ja. Men du, Guri, jeg ser at du har en del ting stående her. Sånn. Ja, jeg må vise deg en morsom liten greie. Den! Den er... Bare hold den, det er sendt på den, det er fint. Ja, det er, hva bruker du den til? Det er en kjevebøyle. Kjevebøyle, ja. Denne her, den skaffet jeg meg allerede for mange, mange år siden. Det er skikkelig gruveredskap, ja. Ja, den bruker jeg som toalettpapir. Jaha, det toalett. Har du jo bak på veggen her, har du ikke det? Nei, det bruker jeg til noe helt annet. Det er bare vanlig papir, som jeg ruller. Ruller, da, vet du. Ruller? Ja, jeg ser jo at du... Ja, det er sånn. Jeg tror jeg tar meg en røyk, hvis du ser på den der bøyla, så kan jeg ta meg en liten... Blås, ja. Hva er det du bruker den her til, da? Hvordan... Ja, du tar den i munnen, så blir den igjen. Fester den i munnen, liksom? Ja. I svarte gran, du! Nå må jeg en gang lære å legge tobakken og krutte hver for seg! Svarte smeldrene! Ja, da sier vi takk til Rallar Guri, som altså har bodd alene her oppe i Gråbeinuti siden 1903. En virkelig tragisk skjebne. Men det finnes flere slike mennesker, og en av disse skal vi møte i vår neste reportasje i serien En skjebne verre enn døden. Leif Hagens demokratiske parti. Et rått parti. Som offentlige folkevalgte personer er våre politikere godt kjent gjennom mange år. Men som privatpersoner så kjenner vi dem ikke noe særlig. I vår nye pressserie Hjemme hos skal vi se hvordan de har det hjemme hos seg, og gi et bilde av dem som privatpersoner og familiemennesker. Og i kveld er vi hjemme hos Per Kleppe. Kom igjen. Skatten? Skatten på Sjørøverøya. Tandberg? Hei. Japansk. Aha, Per Kleppe gjemmer TV-apparatet sitt i et skap. Han betaler kanskje ikke lisens, da? Tippekupong. Per Kleppe gambler. Finansministeren stoler ikke på bankene. Aha,
dette? Kleppes hemmelige telefonnummer. 64 18 132. Altså, Kleppes hemmelige telefonnummer. 64 18 132. Telefonliste? Ja. Oddvar, Bjart Merøyer, Gro, Inge Louise og Paul. Stegan? Nei. Og Hilde. Hilde? Hilde. Aha, han har en på si. Marihuana? Nei. Ja? Hilde? Ja, hvem er det jeg snakker med? Du, det er en venn av Per. Du skal ikke tilfeldigvis vite hvor han er nå. Han er nettopp gått. Aha. Han har vært hos deg da, nå? Ja. Midt på dagen? Ja. I arbeidstiden? Ja, selvfølgelig. Du, si meg en ting, Hilde. Vet hans kone noe om dette? Ja, selvfølgelig. Så hun er med på det hun også, da? Trekantforhold? Hva i all verden er de snakker om? De er kommet til finansministerens forværelse, og dette er hans sekretær, Hilde Eng. Skal de snakke med Kleppe, kan de nå ham hjemme om 5 minutters tid. Vel, det er sikkert mange flere andre interessante ting vi kan se på her hjemme hos Per Kleppe, men vår tid er blitt knapp. Men vi er tilbake neste gang med ny reportasje i serien Hjemme hos. Jeg står nå på tunet på Fredheim Hovedgård, der vårt kronprinspar som kjent var på besøk under sin rundreise i Setesdal i forrige uke. Bak meg her har vi den vakre hovedhuset fra 1730, der selve mottagelsen foregikk, og lenger her borte har vi det moderne fjøset, der vår kronprinsesse melket ei ku, Raukolla Mari, med imponerende teknikk og til gjensidig glede og beundring. Og akkurat her hvor jeg står nå, sto også vår kjære kronprins for en uke siden. Det ser vi av fotavtrykket her, som viser at kronprinsen bruker 42 sko, og at skoene er håndsydde og italienske, og til en pris av ca. 560 per par. Og da skal vi ta en tur inn i selve hovedbygningen. Ja, her står jeg da sammen med gårdens hyggelige vertskap, Sigurd og Beate Fredheim, og det er vel ikke første gang dere har kongelig besøk her på Fredheim, Sigurd? Nei. Nei, det er langt ifra. Vi har hatt kongebesøk her før, vi. Ja, da har hatt kong Håkon her en gang i tiden også, vi. Håkon den syvende har også vært her. Nei, ikke Håkon den syvende, Håkon den sjette Magnusson. Ja. Men det var så langt tilbake som allerede i 1387, og da var jo gården helt annerledes enn den er nå. Vi hadde blant annet fjøs og driftsbygning, det var langt her borte. Ja, men denne gang var det vel vårt populære kronprinspar som var på besøk her på gården. Akkurat, de kom hit klokken 17, presis husker jeg, med en buss. Og var fantastisk, vi hadde gledt oss etter, vi hadde ikke sovet hele natten. Og de hadde ikke først hatt bena på tunet på den herlige gården vår, før jeg viste kronprinsessen rundt og fikk se på stikkelsbærbusken og tomatplantene. Og etterpå var det omvisning i fjøset, der kronprinsessen fikk med sukker vår premieku, Mari. Ja, det har vi hørt, men jeg tenkte da mer på middagen, arrangementet, ja. Sigurd, hva skjedde under middagen? Der, ja, så hadde vi middag da, og da hadde vi selvfølgelig kronprinsessen og kronprinsens, skal vi si, beste livrett, nemlig kokt laks og jordbær. Ja, og da... Da kan vi jo se litt på bordsettingen her, ja. Her borte satt sognepresten og fruen. Her satt formannen i stedets rottareklubb, fant Brinkstabel med kone. Og her nede satt distriktslegen, det var doktor Bettersen. Og her kan vi tenke oss noe mer enn nylig. Her satt kronprinsessen og kronprinsen og spiste i vår spisestue. Og her har dere altså gjæret inn, se hva kommer det av? Ja, vi skal ta i betraktning at hver eneste dag får vi mellom 5 og 6 busslaster med turister som vil komme og se vår spisestue. Der de kongelige satt og spiste. Og det har gjort at vi har søkt kultur og de støtter slik at vi kan drive helt kontinuerlig her. Vi synes folk har krav på den service. Ja. Og fru Andreas Sykkelsæter, kan de bekrefte at kronprins bare sov godt da de overnattet her på Fredheim? Jo da, det kan jeg. De gikk og la seg ved 22-tiden. Riktig nok var kronprinsen oppe en gang klokken 1.33. Ja, han skulle bare opp og drikke et glass vann. Men allerede klokken 1.35 var han i seng igjen og sovnet som en sten. Og hva med kronprinsessen? Nei, hun sov som en sten hele natten. Det vil si, hun snudde seg et par ganger.
klokken 2.41 og klokken 3.17. Men ellers så sov de så søtt hele natten. Nei, forresten, kronprinsen var oppe en gang til. Oh, hva skjedde da? Ja, han gikk. Han skulle reise seg opp av sengen og gikk bort til vinduet. Ja, og hva skjedde? Nei, du vet jeg faktisk ikke. Da trakk han for gardinene. Og da setter vi sluttstrek her fra Fredheim gård i Setesdal. Press er tilbake senere med nye reportasjer i vår kjære kongefamilies fotspor. Press. Oddvar er fra Stange. Han liker å styre og stelle både hjemme og på jobben. Hans høyeste ønske er et eventyr i Nordsjøen. Oddvar liker å vise seg frem offentlig, men har hemmelig telefonnummer. Peter Ekely har vært på reise i utlandet i flere år. I Paris treffer han Henriette, datteren til kaféeieren Pierre, hvis søster Birgitte i mange år har hatt et forhold til stesønnen Jacques. Dette liker ikke svigerinnen Corinne, som han tror har myrdet Louise for å få fatt i onkelens penger. Peter og Henriette blir imidlertid forelsket, til tross for at Ludvig ble funnet hengt i kjelleren fordi Marie-Louise fikk vite om han og Mariannes kjærlighetsforhold. Og han visste at moren ville dø av sorg om hun fikk vite om svigersønnens familiebakgrunn. Peter vet at det er galt å knyte Henriette så sterkt til seg. Hans fortid kom alltid til å stå imellom dem. Likevel hadde han tatt henne med hjem til Norge. En fattig fransk pike skulle bli en Ekely. Han visste at foreldrene ikke ville like det, men lykken var det viktigste for ham nå. Det visste han. Og Peter, og jeg er så lykkelig. Henriette, jeg er så utrolig lykkelig jeg også. Jeg er stolt over hvor fort du har lært deg norsk. De vil gjøre det langt lettere for deg å bli kjent med far og mor. Din far og mor, ja. Hva mener du? Og Peter, jeg er så redd for at de rike Ekelys ikke skal godta meg. Nei, men Henriette. Ja, men jeg er jo en fremmed, og min familie er fattig. Henriette, jeg forbyr deg å snakke slik. Min far er kanskje en konservativ, syk, knekket og vrang gammel mann. Og min mor er muligens blitt en hard, kald, beregnende, bitter og frustrert kvinne. Men de har vært igjennom meget her i livet. De vil forstå. De elsker meg, deres eneste sønn og arving. Min lykke er det eneste som betyr noe for dem. Og min lykke, Henriette, det er vår lykke. Og det vet de. Og Peter. Velkommen tilbake, herr Ekely. Vi har alle ventet på den. Takk, Lydersen. Må jeg få presentere min forlovede, frøken Henriette Chanson. Mange takk. Men Lydersen, hvor er mor og far? Deres far hviler ovenpå. Fruen venter i havestuen. Ja vel. Takk skal jeg ha. Nei, men Henriette. Mor! Ja, dette er altså Henriette, mor, som jeg har skrevet så meget til deg om. Vi elsker hverandre.
Velkommen til Ekeli, frøken Chanson. Takk. Min sønn har fortalt så meget pent om dem. Vil de ikke sitte ned og ha en kopp te? Jo, takk. Lydersen? Her gleder jeg meg virkelig til å bo. Og fru Ekeli, det er så vakkert her. Alle de vakre blomstene og alle de vakre teppene. Og alle de vakre maleriene. Og denne festlige lille sofaen. Jeg håper de unnskylder at jeg nå gjerne vil ha en samtale med min sønn under fire øyne, frøken Chanson. Jeg har tross alt ikke sett ham på over tre år. Takket være dem, forstår jeg. Jo, selvsagt. Takk, kanskje jeg skulle... Gå ut i havene og se på de vakre blomstene, de. Ja. Peter, du vet vel at din far er alvorlig syk? Har han blitt verre, mor? Ja. Dr. Haskell har sagt at hjertet hans ikke tåler noen form for påkjenning eller opprivende scener. Han må hvile meget. Kun det aller nødvendigste kontorarbeidet tar han seg av. Kan jeg treffe ham nå? Sett deg, Peter. Jeg må snakke alvorlig med deg. Jeg vil du skal vite at jeg ikke har nevnt brevene for din far i det hele tatt. Han har ingen anelse om at du har forlovet deg med denne piken. Men... Din far er fremdeles i den tro at du er kommet hjem for å gifte deg med Valborg Borg, som har gått her og ventet på deg alle disse årene, da Gud skal vite hun har hatt nok av tilbud. Men mor... Du skal også vite, Peter, at finansen ikke er som de var før om årene. Godset gir ikke lenger den avkastningen som før, og arbeidskraften er blitt dyrere. Og som du vet har din far satset alt på at Ekeli og Borg godset blir slått sammen, slik at økonomien blir sikret. Det vil bli katastrofe for oss alle her på Ekeli om du ikke gifter deg med Valborg. Og Peter, vær ærlig. Henriette er en fremmed her. Hun misforstår meg ikke. Hun er en henrivende pike, men hun passer ikke her. Hun kan aldri bli en av oss. Hennes bakgrunn. Peter, for Henriettes egen skyld. Hvis du virkelig elsker henne, må du la henne gå. Men mor, skjønner du da ingenting? Skjønner du ikke at jeg elsker henne? At Henriette er alt for meg? Alle disse årene her på Ekeli har jeg gjort som du og far bestemte for meg. Men denne utenlandsreisen har åpnet øynene mine for første gang og latt meg føle friheten. Og nå har jeg til og med funnet kvinnen jeg vil dele mitt liv med. Jeg gir henne aldri opp, mor. Da reiser jeg heller fra deg og far! Peter, hvis du reiser, vil det ta livet av din far. Er det det du ønsker? Åh! Frøken Chanson. Og fru Ekeli, jeg merket ikke... Jeg ser de har plukket en av mine vakre blomster. Ja? I 10 generasjoner har Ekeli-familien dyrket og vært stolt av sine blomsterhaver. Den typen de har brukket av er spesielt sjelden og vanskelig å fremdyrke. Jeg tror jeg med hånden på hjertet kan si at ingen noen gang har våget å plukke en blomst i en av mine haver uten min tillatelse. Har ikke Peter fortalt dem det? Nei. Nei, jeg mener... Han har ofte snakket om de vakre blomstene. Selv om han har sagt det, har de sikkert glemt det. Unge mennesker glemmer så meget. Vel, for Peters skyld skal jeg bære over med det, for denne ene gangens skyld.
Hvor? Hvor er Henriette? Jeg kan ikke finne henne noe sted. Hvem, Henriette? Jeg sa, hvem, Henriette? Det er ingenting, Henrik. Jeg skal ordne dette. Tenk på hjertet ditt. Henriette! Hvor er du hen? Kom tilbake! Henriette! Hvor er du hen? Kom tilbake! Henriette! Henriette! Hvor er du hen? Peter, det var forferdelig. Din mor sa det. Elskede, ikke si noe. Alt skal bli bra. Kan du huske den gangen vi gikk hånd i hånd gjennom Saint-Germain? Å ja, Peter. Og det var fullmåne og vår i luften. Og vi tok et glass vin på den kaféen ved Rue de Chaubert. Kan du huske den gamle mannen som spilte munnspill? Å ja. Og du som danset med den søte gamle damen? Ja. Slik skal det bli igjen, Henriette. Slik skal det bli igjen. Hvordan vil dette gå? Reiser Peter og Henriette tilbake til Frankrike? Og hva med Valborg Borg? Lider hun av en uhelbredelig sykdom? Og hvorfor er det ny forteller? Glem ikke å følge med i 257. episode av Brennende kyss. Min største tabbe. I går sto jeg på perrongen her og skulle hjem med T-banen. Det var midt i rushtiden og mange mennesker her. Og i det vognene kjørte inn på stasjonen så kom jeg til å dytte 12 skittende, møkket og langhårede halvfulle gutter ut slik at de falt foran toget. Da ble jeg flau da. Valgspesial! Ekstra. Ja, velkommen til vårt valgstudio, der vi i dag skal ha et uformelt møte med noen av våre mest markante politikere nå kvelden før valget. Det er en regel i fjernsynet som sier at vi ikke har lov til å benytte politikere i fjernsyn i perioden før et valg. Men vi i press har klart å omgå denne regelen ved å la våre gjester ha pose på hodet under hele sendingen i dag. Jeg presenterer fra Venstre Gro Harlem Brundtland, Reiulf Steen, Kåre Willoch, Lars Korvald, Leon Bodd og Paul Steigan. Hvordan står det til, Kåre Willoch? Er det ubehagelig der inne i posen? Nei, langt ifra. Det er fint. Vi skal heller ikke snakke så mye politikk i dag, men forsøke å vise våre gjester fra en litt mer velgervennlig side. Det var hyggelig at de tok dem tid til å komme, fru Brundtland. Vi hørte deres sønn hadde fødselsdag, og de ville kanskje helst vært hjemme for å skjære opp fødselsdagskaken. Det er mange som er ute for å få sin del av denne kaka. Og det illustrerer, tror jeg, behovet for at det er en overordnet instans som skal forsøke å skifte sol og vind mellom de ulike interesser og gi en rimelig konklusjon på det hele. Ja, konklusjonen her i kveld er i hvert fall at de skal gjøre noe helt spesielt sammen med deres partikollega Reiulf Steen. Steen, jeg har hørt dette skal være meget sterke saker. Og det er klart at når vi gjør noe så dristig, for første gang uten å ha noe forbilde å holde oss til, så høster vi erfaringer, og vi lærer på veien. Da kan vi i press for første gang i Norge presentere Gro Harlem Brundtland og Reiulf Steen i Tango Jalousi. Vær så god.
Vel, stort flatere kan vel en tango neppe bli. De synes ikke det ble litt vel mye kroppskontakt da, fru Brundtland? Nei, det er det ikke mulig å unngå. Nei, det er vel ikke det, men Dida Steen, tror de virkelig at tango er løsningen på Arbeiderpartiets problemer nå for tiden? Jeg synes, sett på bakgrunn av det, at det ville være nok så meningsløst om vi, noen av oss, skulle sitte her og forsøke å gi inntrykk av at vi har funnet det svar som ingen i hele verden har funnet. Nei, men hvor omfattende er egentlig hele dette danseprogrammet deres da, fru Brundtland? Vi forutsetter at et slikt program som dette må gjennomføres i løpet av en cirka 15-årsperiode. Akkurat. Dette er vel en vekker for andre partier. Hva tror de Høyre mener, Kåre Willoch? Ja, dette er jo en spesiell sak, og så får vi se om det dukker opp andre saker av samme art. Men Leon Bodd, du har nektet både å synge og danse i kveldens program. Politiker må lære seg å si nei til visse ting også, de kan ikke si ja til alt, for da får de ikke sjanse til å gjennomføre ting. Nei, men mine damer og herrer, Leon Bodd skal vi da i stedet ha, og han skal gjennomføre et nummer på trampoline. Ja, vi kan faktisk røpe at Leon Bodd ligger høyt plassert på trampolinehoppernes adelskalender. Ja, hvor høyt ligger du plassert for øyeblikket, Bodd? For øyeblikket på fjerde plass. Akkurat. Du er jo kjent som en utrettelig forkjemper for trampolinehopperne, Bodd. Disse har det vært snakket så mye om, men jeg synes det har gjort alt for lite konkret for disse menneskene. Akkurat. Og nå er det på tide at det gjøres. Akkurat. Hvilke gruppe trampolinehoppere tenker de da særlig på? Det er da de eldre. Det er de funksjonshemmede, og det er enslige. Mm. Men de synes ikke det er viktigere problemer som bør løses i samfunnet før man kan begynne å tenke på trampolinehopperne da, Bodd? Jeg vil si nei, de får vente. Akkurat. Hva mener AKP ML om trampolinehopping generelt, Steigan? Selv om det er lørdagskvelden og det skal være underholdning, så synes jeg det er viktig. Ja, nettopp. Vel, neste mann ut er Lars Korvald. Og Korvald, er trampolinehopping veien å gå for Kristelig Folkeparti i tiden fremover? Personlig må jeg si at jeg synes ikke at situasjonen egentlig innbyr til at man skulle gå til et sånt oppdrag med noen særlig optimisme. Nei, nettopp. Men du trakk deg vel som partiformann for å offre deg for arbeidet med en ny idé som skulle friske opp på partiets valgmøter. Har det vært hardt? Det vil jeg ikke direkte si. Jeg må si at det har vært en meget interessant tid, og givende tid på mange måter. Den ideen som Korvald snakker om her er simpelthen en sunn sjel i et sunt legeme. Og vi kan presentere, mine damer og herrer, Lars Korvald, Turn i ringer. Bravo, Korvald. Bravo. Der ser man altså hva man kan klare når man bokstavlig talt har ånden over seg. Kommentar fra Steen? Jeg synes at Korvalds innlegg nå var befriende, avklarende og meget forskjellig. Akkurat. Vel, takk til dere og velkommen til Pål Steigan. Håper det ikke generer med pose over hodet? Overhodet ikke. Det er bra. Du skal gjøre noe vi ikke forbinder med deg til daglig. På sett og vis. Vil du ha musikk til? Det tror jeg ikke er så dumt. Da setter vi i gang. Vær så god, Pål Steigan. Ja, venstre siden er jo kjent fra svar på alt, også på Fred Astaire tydeligvis. Hvor lenge har du egentlig drevet med stepping på Steigan? I år er det nesten 10 år, det er 10 år til høsten. Akkurat. Du føler ikke at du har fått formannsvervet i partiet på grunn av dine steppeferdigheter, da? Du, det er jo ikke bare en følelse, det vet du. Nei, men den bevegelsen du utfører med føttene for å få frem selve den steppelyden, hva slags bevegelse er det? Det er en brei, progressiv bevegelse. Akkurat. Og hva mener så Kåre Willoch i prinsippet om turn, stepping og trampolinehopp som politiske virkemidler, for eksempel i en valgkamp?
Man kan jo ikke ta standpunkt i prinsippene før man vet hva de betyr i praksis. Vi må jo vite, for eksempel, hvor meget vil dette koste, og hvor mye byråkrati blir det. Og jeg legger til at det bør jo være en bred debatt i allmennheten om en slik sak før den blir låst fast ved noen prinsippbeslutning. Men de synes ikke at turen og den slags i denne sammenheng på en måte latterliggjør politikerne da? Jeg synes dette spørsmålet tyder på at intervjueren selv hadde den oppfatningen. Den er helt galt. Vel, da runder vi av herfra med en aldri så liten overraskelse helt til slutt. Hvem ville vel trodd at Kåre Willoch hadde svart belte i karate? Takk for oss herfra, og vær så god, Kåre Willoch. Press neste uke. Knut M. Hansson, hemmelig PLO-agent. Press avslører HB-fabrikk på Stortinget. Leif Hagen, ny sjef for statens filmsensur. NRK stopper press. Press.